Nåde være med dere, og fred fra Gud vår far og Herren Jesus Kristus. Sånn begynner vi alle gudstjenester, og dette er jo også en gudstjeneste, selv om dette er enda en gudstjeneste på skjerm, og som dere ser et eller annet sted i rommet, eller hvor det nå, barnerommet, eller hvor det nå enn sitter. Men dette blir en presentasjonsgudstjeneste, som er viktig for oss i kirka. Alle gleder seg over å kunne se konfirmantene som hører til kirka og vil skjønne mer ut av hva det er å være en kristen. Denne søndagen heter noe så spesielt som Maria budskapssøndag. Og det er litt rart. Og enda rarere er det at fokus, det man er opptatt av denne søndagen, er ikke det som skjer, det som ligger rett foran oss, påsken, men jul. Og til jul, vet du hvor mange måneder det er? Ja, det er 9 måneder. Og det betyr, det er så lang tid et foster krever å ligge, skal ligge i mors liv. Og denne søndagen har da på en måte jul i sikte. Og Maria budskapsdag, det er altså den dagen da Maria, Jesu mor, blir unnfanget. Og det er jo stort. Så for en stakkels søndag så tenker vi ikke på påsken, men på jul. Men det er presentasjonssøndag. Og presentasjon, det er jo noe dere konfirmanter er mye flinkere til enn vi av vår generasjon. Vi er jo litt mer sånn forsiktige og ikke så vant til å fortelle sånn er jeg, og dette er jeg flink til, og dette er meg, og sånn som dere er mye, mye flinkere til. Og presentasjon handler jo om å fortelle om seg selv. Men på en måte så er jo dette Marias presentasjonsdag. Men når hun forteller om seg selv, så sier hun ikke at hun er flink eller dyktig eller at hun er heldig. Men hun er heller ydmyk og forsiktig, at hun er fattig, hjelpeløs, kan ikke så mye. Men det som hun sier, som er viktig og som vi også kan lære, det er at hun har fått en stor, stor oppgave. Hun skal få føde Jesus. Og det er det som er hennes storhet, at hun skal få bidra og i et stort og viktig oppgave. Og kanskje er det sånn også for oss at vi noen ganger skal vi presentere oss med det vi er flinke til, og hva vi kan, og hvor glad og hvordan vi er. Mens mange andre ganger så er det viktigere å presentere oss på den måten at vi er så heldige å skulle få stå i en viktig tjeneste, gjøre en viktig jobb, har en stor oppgave. Så presentasjonssøndagen, det er litt at dere skal få fortalt eller vist hvem dere er, men det er også at dere tenker, hvilken sammenheng skal jeg stå i? Hvor er det jeg kan gjøre en stor oppgave? Og på den måten presentere deres livsprosjekt. Men det kommer etter hvert. Denne gudstjenesten på nettet, det blir da litt om dette, og så skal vi kanskje få høre en sang, og så skal dere få høre litt om fasteaksjon. Samle inn penger, det er ikke minst en viktig oppgave. Og så er det noen andre elementer fra gudstjenesten som dere er vant til. Som har med
Det står skrevet i evangeliet etter Lukas. Maria sa, «Min sjel opphøyer Herren, og min ånd fryder seg i Gud, min frelser. For han har sett til sin tjenestekvinne i hennes fattigdom. Og se, fra nå av skal alle slekter prise meg salig. For store ting har han gjort mot meg. Han, den mektige, hellig hans navn. Fra slekt til slekt varer hans miskunn over dem som frykter ham. Han gjorde storverk med sin sterke arm. Han spredte dem som bar hovmodstanker i hjertet. Han støtte herskere ned fra tronen og løftet opp de lave. Han mettet de sultne med gode gaver, men sendte de rike tomhendte fra seg. Han tok seg av Israel sin tjener og husket på sin miskunn. Slik han lovet våre fedre, Abraham og hans ett til evig tid. Slik lyder det hellige evangeliet. Takk, Espen. God østlandssjon på lesningen. Øv på den. Det bra, bra gjort. Marias lovsang, Magnifikat, vet jeg at den heter sånn... Hva skal man si? Kulturhistorisk. Mm. Og det er jo et høydepunkt, vil jeg si, i kulturhistorien, akkurat dette her. Den, vi får selve lovsangen koblet av både det som skjer før og det som skjer etter. Her er vi i en det er lyrikk, og det er noe som har blitt brukt fra og frem til nå. Mm. I Vesperbønnen i katolsk tradisjon så leses den hver dag. Og den er tonsatt av, husker ikke alle, men i hvert fall Johann Sebastian Bach og Schubert. Det er virkelig et høydepunkt da. Og det er Maria som er hovedpersonen. Og jeg synes det er litt gøy dette med hvor viktig Maria er, hvis du går til andre deler av kristenheten, enn den som vi representerer her oppe i kalde, trauste nord, så er Maria en, vi kan kalle en superstjerne, tenker jeg. Det er altså, nesten rett ved siden av Jesus, så er Maria den personen som folk er opptatt av, en person som betyr noe, da. Er ikke Gud, men hun er Guds mor, og det har fått bety mye. Og så vet jeg at det har forandret seg litt i Norge også, her oppe i kalde, trauste nord. Det synes jeg er litt gøy. Mm. Og folk som jeg har studert med, særlig kvinner da, unge mødre. Jeg har vært ung, for ikke så lenge siden, men min generasjon da, og kanskje også, tror jeg, de yngre, så er Maria blitt plukket litt sånn fram, eller tatt fram fra skyggene, har jeg inntrykk av. Og til og med i kirkekunst. Når vi ser her i Røa, så... Det er ingen Maria. Nei. Det er ingen dame, ikke engang. Maria Magdalena ved grava. Ved grava. Det burde det jo kanskje vært. Strengt at burde vært det. Ja. Men så har jeg funnet ut at i, jeg holdt på å si Sinsen-krysset, men i Sinsen kirke, så finnes det et sidealter, og det er ikke så vanlig i vår tradisjon. Men til og med inn i kirkebygg og kirkekunst, så har Maria funnet veien da. Mm. Nå. Det synes jeg er veldig fascinerende. At det er et sidealter med et Maria, med Jesusbarnet-ikon. Og jeg tror ikke jeg har tenkt så mye over det hvorfor, men på kontoret mitt så har jeg hengende akkurat det ikonet i to litt store bilder med rammer, og et bitte lite ikon. Mm. Og det jeg tror, eller jeg vet egentlig, det har noe å si det at jeg, da jeg ble far da, og ble familiemann, så begynte det her å få en større betydning, dette med Maria og Jesusbarnet.
Og det har jeg jo da forstått, det gjelder ikke bare meg. Her, Maria har fått en, om ikke renessanse, så har den blitt plukket fram da, fra skyggene. Mm. Men jeg vet ikke, hvordan, du også en familiemann. Hvordan, ja. hvordan det hjemme hos dere? Maria blir plukket opp til jul, ikke sånn juleevangeliet. Ja. ellers er det ikke sånn veldig Maria-fokus, sånn sett hjem til oss, nei. Det er det. Den går I barnehage, så det jo Jesus man lærer om som regel, og kanskje noen av dem gjerne de store fortellingene, og det som regel litt de patriarkiske historiene, og de, Noah og liksom Moses, og det liksom det guttenavnene som går igjen liksom hele, det det. Hele veien. Og så det, Maria blir plukket opp hver jul da. Ikke sant. Så det jo litt synd at man ikke gjør det oftere enn det man gjør egentlig. Ja. Fordi den familierollen, og den, det jo en veldig, veldig viktig del av livet generelt. Faktisk, ja. Enig I det, altså. Så for min del også jo på en måte familie mye av, hva skal man si, retningen I livet jeg har valgt, da. Mm. Så en av, sånn som Roa snakket om litt tidligere her, at man gjerne har noen prosjekter som man engasjerer seg eller finner sin plass I et større bilde, så gjerne Maria for min del et godt forbilde I forhold til det liksom, kan velge seg et prosjekt eller bli valgt inn I et prosjekt. Ikke sant, ja, ja. Så... Jeg har jo selv på en måte valgt familieveien I livet. Og jeg synes det veldig sånn, en givende greie å hengi seg litt til. Da, å få lov til å, liksom, å prioritere familie og være en familiemann. Og... Ja, ja, ja. Så her jo Maria. Og, kunne sikkert vært et større forbilde også, for min egen del. Og sånt, I forhold til hva det står om hun der og hvilken rolle hun har. Hun der når Jesus trenger det som mest. Nesten gjennom all historien. Så... Veldig så det jo et veldig stort forbilde I forhold til hvordan være en forelder, en god mor og en god far. Ja, ja, ja. Å gripe det prosjektet som hun, som hun tross alt ikke har valgt selv. Mm. Det, ja. Det jo sånn det av og til og med barn. At man, ja, det kan skje uten at man helt hadde planlagt det. Mm. Som har skjedd rett før denne sangen. Mm. Men det jo det å ta tak I det som, å velge hva de, altså de valgene vi tar. Mm. Det de som bestemmer hvem vi Ja. Så jeg vil tro at gjennom livet så vil du ha litt mindre valg, som har mindre konsekvenser, og noen valg som har litt større konsekvenser. Ja. Men det å ta på en måte familievalget da, det et ganske stort valg og viktig valg for min del. Og så har jeg hatt noen sånne mindre valg som for eksempel musikk har jo vært, ja. Har vært en større del, noe av den mindre delen av livet, så har man jo store og små prosjekter. Men jeg tror det viktig at man klar over å tørre å velge da, noen prosjekter og engasjere seg og, ja. Og være en del av. Så der tror jeg absolutt Maria et stort forbilde som vi kan dra fram litt oftere enn det vi gjør. Ja. Tenker jeg. Det ser meg helt enig I. Bra, altså. Jeg tror vi nå rett og slett går over til det som høydepunktet for denne gudstjenesten. Det at vi skal få se dere flotte konfirmanter. Vi har gitt en oppgave. Kan dere være så snill og sende en liten videosnutt av dere selv? Hvor dere vinker og smiler, eventuelt bare vinker, eventuelt bare, jeg har ikke sett alle, men jeg gleder meg til å se. Og uansett om det vinking eller smiling, så ser vi fram til å få et lite blikk på alle dere flotte konfirmanter. Så det det som hovedpoenget nå, denne søndagen. Nå skjer det. Nå skjer det. Yes. Känna färgens strål
Før påske hvert år foregår det en stor innsamlingsaksjon I kirkene rundt omkring I Norge. Dette fasteaksjonen til inntekt for kirkens nødhjelp. Vanligvis det konfirmantene som bidrar og går rundt med bøsser og banker på alle dørene der ute, men I år foregår hele innsamlingsaksjonen, I hvert fall her hos oss, digitalt. Men du kan likevel være med og bidra om du ønsker det. Fasteaksjonen Norges nest største innsamlingsaksjon etter TV-aksjonen, og det har blitt samlet inn 1,2 milliarder kroner til sammen I løpet av årene. Denne støtten har vært ekstra viktig I år, eller faktisk I 2020, da pandemien kom. For da gjorde denne støtten at kirkens nødhjelp kunne komme I gang med tiltak raskt I over 20 land. Eksempler på tiltak som kirkens nødhjelp satte I gang var hygieneopplæring I Libanon og Syria. De har bidratt til å få ut informasjon om smittevern via radio og sosiale medier I Palestina. Og de har sikret rent vann, sanitær og hygieneforhold I Mali. Og aldri har rent vann vært så viktig som I 2020, og utfordringene fortsetter I 2021. Tema for årets fasteaksjon derfor rent vann. Aldri har rent vann vært så viktig som I 2020, og de samme utfordringene ser ut til å fortsette I 2021. Tema for årets fasteaksjon derfor rent vann, og kirkens nødhjelp vil bruke pengene som kommer inn, til å fortsette sitt forebyggende arbeid med blant annet å bygge håndvaskstasjoner, kjøre ut vannbiler og drive opplæring I hygiene for å forebygge covid-19. Klimaendringer gir mer flom og tørke. Og dette fører til at færre har tilgang på rent vann. Utviklingsland som allerede rammet av klimaendringene opplever nå en dobbel krise under pandemien. Og derfor har de ekstra stort behov for nettopp din støtte akkurat nå. Hvis du ønsker å støtte fasteaksjonen, det flere måter du kan gjøre dette på. Røa og Sørkedalen menigheter har sin egen digitale bøsse som du kan gi til hvis du går inn på spleis.no og søker på Røa og Sørkedalen. Da får du opp vår bøsse og ser hvilke muligheter du har til å gi på den måten. Du kan også gi via Vips eller via SMS. I denne spesielle presentasjonsgudstjenesten dere har vært med på, så har dere fått fortalt hva dere heter, og dere har fått presentert Maria og hennes livsprosjekt, og dere har fått presentert et prosjekt dere skal være med på og samle inn penger. Og det ikke så stort, men det også svært viktig. Men det som vårt ønske med denne presentasjonsgudstjenesten jo at dere begynner prosessen med å velge deres eget livsprosjekt. Finne ut hva som dere synes viktig I livet, og på hvilken måte dere kan bidra, stå I tjeneste for det dere finner aller viktigst. Og noen dere må lytte til, dere må lytte til andre, men dere må også lytte til dere selv, den røsten dere har inni dere. Og det et viktig element I bønn. Og så skal vi da gjøre som vi gjør I kirka bestandig, samle tankene våre I bønn. Og den bønnen vi skal samle tankene våre I, det den bønnen som Jesus har lært oss. Vår far I himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som I himmelen. Gi oss I dag vårt daglige brød og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme I fristelse, men frels oss fra det onde. For riket ditt, og makten og æren I evighet. Amen.